Nå har vi endelig fått på Trønderenergi-logoen på en NTNU-båt. Dette er vi veldig fornøyd med. Dette er jo starten på et utrolig kult samarbeid med NTNU i seiling. Vi er veldig fornøyd med samarbeidet og gleder oss til å komme i gang med seilingen så fort at vi får lov til det. Det betyr at vi får muligheten til å fronte Trønderenergi og fornybar energi på en unik måte og få lov å delta som en studentorganisasjon og vise hvor gode vi er.